And now, the weather in Norwegian with Anne-Marie Foss. I dag tidlig er det fare for regnbyger omtrent overalt, men utpå ettermiddagen isolerer de seg til The English Channel Coast, Northern Ireland og Scotland. I Wales og storparten av England så blir det bedre etter hvert, vi får til og med sol faktisk når det lyder på her. I Eastern Scotland så blir det også litt en tanke bedre enn hva det I Western Scotland og Northern Ireland, der vi har en god del regn, men også intervall med sol etterpå. For my hometown of Hervala, it's lovely again with loads of sunshine and sky-high temperatures. A big live TV hello to Brian from Luton. I'm pleased you had a great holiday. You probably look like a bronze statue now. Oh, maybe I'm exaggerating. Anyway, a signed photo's on its way to you.